jeg må også på do. Hei du, du! Vi er nye på skolen. Kan ikke du vise oss veien til do? Nei. Vær så snill, please. Forresten, for meg. Den er der. Trappa er glatt. Hva du gjør her? Ok. Åh, jeg måtte bo. Hvor er det? Se! Der, Leve! Hva du gjør her? Dette er jo en jentedo. Hva er det slags tull? Det er ikke noe jentedo der. Det er jo rektors kontor. Ut! Men det står jo jentedo. Ut herifra! Ut! Få vekk det her! Tull det her! Åh, her er det du! Hei, takk, Vete. Velkommen til Nordreisen. Takk. Put your loving hand down, baby. I'm begging.